Alle kan se hva jeg spiller nå. Hvis du ikke har sett det spiller, faen, følg meg i verden. Det spiller faen overalt, og jeg digger det spiller. Det dritkult, ok? Og jeg beast, det spiller. Jeg beast. Åh, jeg så at jeg var trapped etter hjørnet der, så jeg må bare... Åh! Oh my god! K! Oh my god, se jeg! Åh, fuck. Det gikk ikke bra. Åh, shit! Det så jævlig mange! Jeg tør ikke være i området her, jeg stekte den veien. Nei, faen, jeg er jo for lite... Nei! Det var ikke planlagt! Nei! Jeg skulle jo spise den, så var det alt for liten. Jeg trodde det kom... Det var mange små... Jeg vil ha de... Yes! Nei, jeg gjorde den samme feilen igjen. Men nå kan vi ta den der. Ok! Yay! Så jeg var i mange små biter, så jeg... Tror jeg har en mulighet å spise litt av han. Nei, EA, what the fuck, man? What the fuck? Ok, EA, jeg har mulighet til å spise det. EA. Oh, you get wrecked, EA! You get fucking wrecked! Ok, hvorfor fikk jeg sånn pipestemme? Det var ikke planlagt. Oh, man! Jeg er på 10 allerede! Tusen takk, EA! Du gjorde det spillet mye lettere for meg. Du har gjort meg stor, og fette treg. Oi, dæven. Nei, jeg skulle trekke dobbelt ved, og så trekke det space. Nei, hvorfor gjorde jeg det? Det var ikke planlagt. Jeg feilet! Ja, du kan gjøre dagen min bedre. Ja! Tusen takk. Ok, hva det betyr? Uansett, jeg skal spise det. FBI, gå vekk! FBI, fuck you! Ingen liker FBI. Jeg er på 9. Jeg gjorde det så bra! Og så kommer han og fuck opp alt. Nei! Ok, jeg er ganske sikker på at det... At vi er like stor, herregud. Hva du prøver å jakte etter? Tusen takk! Takk. Hjelper meg mye. Gul er så stor, han må dele. Faen, du er svær! Jeg kan ikke spise den gang! Jo, nå kan jeg. Ok. Vi holder oss i nærheten av den gule, for plutselig så gir han oss... mat, ser det ut som. Jeg trenger mat! Ja! Yes! Jeg trengte bare å dele litt av den, og så fikk jeg mat selv. Det var liksom bare å dele litt med den, og så... Oi! Takk, gul! Gul deler for mye her. Men det var en lett måte å bli stor her. Tusen takk! Jeg satt pris på det, men... Sviden! Sviden! Jeg kan spise det! Nei! Og så kommer du og kuke opp alt da! Han er så genial, han gule der. Hvis det blir såpass stor, så skal jeg ikke... Hvorfor ga han meg mat? Tusen takk forresten. Gul, du er så genial! Takk, gul! Så han skal ikke spise når det blir på første og andre plass, som jeg vet det kommer til å bli en gang. Jeg er såpass kul. Ja, ikke gi det for mye mat, for nå kommer det en kjempe big ass motherfucker. Hva du gjør nå, gul? Du mater for mye! Du mater Hitler, herregud! Nei, han er på første! Du har matet folk for mye! Ikke du, gul. Smileyface, gul. Du, gul, er en kuk. Du er slem. Du bare spiser folk. Jeg skal hjelpe han der. Jeg skal ikke ha mat tilbake igjen, da. Herregud! Jeg skulle hjelpe deg på toppen. Jeg har han! Hvorfor spiser han nå bare? Oh my god! Jeg kan ta han der! Jeg kan få han ut av førsteplassen!
Jeg kan spise på den måten. Del meg I to. Nei! Nei! Det for mye som skjer her. Det for mange baller. Alt for mange baller. Alt for mange baller. Ok, jeg to store baller som ikke de kan spise engang. Fordi jeg for stor, bitch. Åh, jeg kan ta din lille! Jeg kan ta din lille! Åh, han prøver å få meg til å hjelpe... Han prøver seriøst å hjelpe meg til at jeg kan spise han. Herregud, så snill han skulle være. Han tydeligvis sint på han. Åh, han med en gang jeg spiste det! Oh my god. Åh, herregud, du en kuk nå. Oh my god, vær så god. Det fortjent. Jeg skal fide meg. Vær så god. Nei, herregud, ta... Han hjelper meg, seriøst. Jeg på første plass, motherfucker! Du, EA, du har fucket opp alt for mange folk. Ok, du kan... Skal du ha mine to bær? Vær så god, ta de, kom igjen. Ta mine to store klumper. Sorry. Du kan få den der, ja. Og så går vi. Han der en snill motherfucker. Jeg har møtt folk som så snille jeg spiller. Herregud. Skal det gå annet, liksom? Du skal ikke få spise kameraten min, din kuk! Det min kamerat! Gå vekk! Du prøver å spise kameraten min, din kuk. Han på femte plass. Han prøver mat? Åja, han prøver giften. Ok. Skjønt, det kul! Oi, shit, ja, ja. Ta, du får spise han. Jeg skal ha spise han der. Enorme Diplo. Diplo, jeg tror jeg sa det feil. I hvert fall Diplo. Nå blir jeg svær. Nå blir jeg motherfucking svær. Han prøver å dele seg for at jeg ikke skal spise han. Jeg den største på brettet, fordi jeg best! Du vet du et støkk I et hjørne, ja? Hæ? Hæ? Oh, min! Det var ikke lurt! Åh, oh, shit. Sorry, jeg skal ikke spise det! Jeg skal ikke spise det! Gå vekk! Gå vekk! Ok, jeg må... Ok. Prøv å spise med! Nei! Nei! Nei, jeg blir spist meg! Nei! Jeg på fjerde plass! Fuck Polen! Hva til det? Bye! Peace out.